Gordonsetteren er en fullblods jakthund. Den er tillitsfull overfor mennesker, og er en utmerket familiehund, forutsatt at den får brukt sine nedarvede egenskaper. En understimulert jakthund kan fort bli en plage for eieren og sine omgivelser. Store forskjeller i egenskaper kan forekomme i valpekullene. Derfor er det svært viktig at du som potensiell valpekjøper henvender deg til kompetente rådgivere.